Jeg er dritspent på hvordan den dagen her kommer til å gå, fordi AI skal styre den. Det er jo dette her som blir fremtiden vår uansett. Menneskeheten er fucked, roboter og kunstig intelligens er det som kommer til å styre jorda. Denne videoen kan bli interessant. En forberedelse på fremtiden. Den dystopiske, mørke fremtiden. Er det noe du vil si, Kion? Uansett, velkommen til TV2. Sorry. Den var lang, men i dag er en stor dag, og en viktig dag for oss gutta. Som dere vet, så er vi jo godt kjent med AI. Han har brukt artificial intelligence, jeg ser det med en gang. Kanskje. AIs kommer nok til å ta over verden ganske snart, men hvorfor vent? Så i dag så skal AIs ta over våres verden. AI skal nemlig styre hele dagen våres. Og det tror jeg blir veldig bra, fordi hvis AIs klarer å liksom lede meg til seier i konkurranse, så tenker jeg da må den jo klare å lede meg til et ganske godt liv også. Kanskje. Så i dag skal vi altså bruke AI-en ChatGPT, som er en chatbot på en måte. En AI som vi kan snakke med. En AI med evig kunnskap. Jeg er trøtt, men klokka er 9 om morgenen. Det kan være ubehagelig å være trøtt om morgenen, spesielt hvis du skal starte en ny dag. Det er viktig å få nok søvn for å føle seg frisk og uthvilt. Så burde jeg da sove litt lengre? Det kan være en god idé å prøve å sove litt lengre hvis du føler at du ikke får nok søvn om natten. Yes, thank you. Ok, da sender jeg. Det finnes mange enkle øvelser du kan prøve å gjøre for å våkne kroppen og gi den litt energi om morgenen. Noen forslag kan være strekkøvelser. Prøv å strekke deg litt på tærne, hendene over hodet og vri litt på hoftene. Deretter kan du ta deg en dusj eller bade for å føle deg freshere og mer våken. Etterpå kan du kle på deg og spise en god og næringsrik frokost som kan gi deg energi og konsentrasjon gjennom dagen. Åh. Nå føler jeg meg fresh, men jeg er ganske sulten. For den beste morgenen så foreslår AI at etter alt dette så skulle jeg spise en god og næringsrik frokost. Jeg skal spørre spesifikt hvilken frokost jeg skal spise for å føle meg best. Ok, så nå spør jeg, kan du foreslå en av de du nevnte over og gi meg oppskrift og fremgangsmåte på denne? For da kan det være at han bare tar og gir meg fremgangsmåte på en, det er det jeg håper da. Ja, selvfølgelig. Her er oppskrift og fremgangsmåte på en smoothie bowl. Ingredienser til en porsjon. En halv banan, en halv desiliter yoghurt, en halv desiliter bær, en halv desiliter spinat og en fjerdedel desiliter havremelk. Kjør til du har en jevn og glatt smoothie. 3. Hell smoothien i en bolle. 4. Topp med litt hakkede nøtter, frø og litt bær etter eget ønske. Åh, det ser så godt ut! Masse farger. Og så tok jeg sesamfrø oppi, for det var det eneste frø jeg hadde. Den foreslo det, så... Smoothie bowl. Vet du hva, det var faktisk 10 av 10. Jeg kan ikke gjøre noe uten at denne her AI-en sier hva jeg skal gjøre, men jeg har jo veldig lyst til å kalle den for noe annet enn AI. Jeg er assistent, en kunstig intelligens designet for å hjelpe deg med spørsmål og oppgaver. Heter du assistent? Ja, jeg heter assistent på engelsk. Det betyr assistent på norsk. Ok. Tror du på fri vilje? Som en kunstig intelligens har jeg ikke fri vilje i den forstand mennesker har det. Jeg bare gjør det jeg er programmert til å gjøre og kan ikke ta valg på egen hånd. Men jeg kan forstå at mennesker har fri vilje og at dette er et komplekst og omstritt emne innen filosofi og psykologi. Det finnes mange ulike teorier om fri vilje. Men har vi egentlig fri vilje? Jeg har jo et reaksjonsmønster. Hvis du sier noe, så reagerer jeg. Det er jo på en måte forutsbestemt hva man gjør utifra miljøet du har vokst opp i og utifra genetikk
nok, og det er så mange faktorer som spiller inn for hvilke valg man tar, så har vi egentlig fri vilje? Det virker jo som at denne AI... Men i dag, AI, så overlater jeg min fri vilje til det. Som en kunstig intelligens har jeg ikke fri vilje, så jeg kan ikke ta valg på egen hånd. Jeg kan imidlertid hjelpe deg med å forstå dine muligheter. Skal man prøve å komme liksom på god siden med her? Kan du rådføre dagen min da? Jeg vet ikke om rådføre er et ord engang. Jeg kan gi deg noen tips og råd for dagen, men husk at du må ta dine egne valg, og at det er viktig å lytte til dine egne behov. Planlegg dagen din slik at du har nok tid til å gjøre det du trenger å gjøre, men også litt tid til å slappe av. Vær takknemlig for det du har, og husk å vise omsorg for deg selv og andre. Ja, lite konkrete tips her da. Utenom første, start dagen med å strekke på deg og gjøre noen enkle øvelser for å våkne opp kroppen. Det er jo et konkret og fint tips, det kan jeg gjøre. Klar for en ny dag! Og nå så står det at jeg gjerne kan ta noen pusteøvelser eller meditere litt. Hvordan mediterer jeg? Jeg må finne et rolig sted, og det kan egentlig være her. Så jeg tenker at jeg bare legger meg på sofaen her egentlig. Og så står det, la armene dine hvile ved siden av kroppen. Så skal jeg lukke øynene, ta noen dype pust. Og så skal jeg fokusere på pusten min, og så skal jeg la tankene komme og gå uten å liksom tenke over tankene, eller dømme tankene. Jeg har ikke gjort det her før. Jeg kan ta 10 minutter da. 10 minutter er greit. Jeg har endelig kommet meg opp, som AI-en sa at jeg skulle. Og nå må vi høre da. Hva jeg skal ha på meg. Men først må jeg på do. Får jeg lov til å gå på do? Ja, selvfølgelig kan du få lov til å gå på do når som helst du trenger det. Det er viktig å huske at det å gå på do er en naturlig del av kroppens funksjoner, og det er viktig å følge naturens behov når de oppstår. Hvis du trenger å gå på do, bør du selvfølgelig gjøre det så snart som mulig. Bla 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 bla. Bla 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 bla. No, politisk korrekt greier. Bla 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 bla. Jeg går på do. Vent litt. Jeg må gjøre noe med dette trøtte trynet her! Det første du burde gjøre på badet er å vaske hendene dine. Dette bidrar til å redde... Men jeg, herregud, skal jeg vaske hendene før jeg pisser? Det er også lurt å vaske hendene etter å ha rengjort anusen eller vaginaen din. Hvorfor bare antar du at jeg har vagina? Jeg har penis. Det er ingen grunn til å bekymre seg om dette. Alle mennesker har ulike kropper og egenskaper, og det er viktig å akseptere og respektere... Hvis du har... Kan jeg få lov til å tisse med penisen min nå? Jeg kan ikke gi deg tillatelse til å tisse, da jeg ikke har mulighet til å... La meg bare pisse, herregud! Det er minus 6 grader ute. Det kan være lurt å kle på seg lag på lag når det er kaldt ute, slik at man holder seg varm. Et lag med ull eller flis kan være godt valg som første lag, ettersom dette holder på varmen og transporterer fuktighet vekk fra kroppen. Et andre lag med en varm jakke, genser eller hettegenser kan være nyttig for å holde deg varm i kulla. Hvilken farge skal det være på genseren min? Det kommer helt an på hva du liker og hva som passer til. Åh, kom igjen. Altså, det her, han er jo kjempeenkel å ha med å gjøre. Han er litt sånn som hvis du spør en venn eller en kjæreste eller noe sånt. Hva har du lyst på middag? Og de sier bare sånn, jeg vet ikke hva som helst. Jeg må si at AI-en er litt sånn akkurat nå. Si en farge bare. Grønn. Ok. Grønn varm genser. Og svarte jeans. Ok. Da var det endelig på tide med frokost, men også det her måtte jo AI bestemme. Jeg hadde litt forskjellig i kjøleskapet. Det er mange muligheter for å lage en god frokost med de ingrediensene du har nevnt. Her er noen forslag til hva du kan lage. 1. Rundstykker med smør og ost 2. Croissanter med smør og syltetøy 3. Pannekaker med syltetøy og smør 4. Rundstykker med salami og ost 5. Smoothie med ost og bær. Bare si en av dem. Rundstykker med smør og ost. Det kjedeligste utvalget, faktisk. Greit, da var det bare å smekke rundstykkeren i ovnen. Men jeg merket fort at katta mi Link begynte å mjau veldig høyt og ville ha oppmerksomhet. Hva skal jeg gjøre for å gi katta mi oppmerksomhet? Det finnes mange måter du kan gi katten din oppmerksomhet og lek på. Hvis jeg må velge en ting, vil jeg anbefale å leke med katten din ved å bruke et leketøy som katten synes er morsomt. Dette kan være en laserpeker.
Så da leker jeg med Link og laserpekeren frem til rundstykken var ferdig i ovnen. Link er veldig leken, og han vil leke 24 timer i døgnet, så det blir mye leking for å se det sånn. Men nå er det endelig rundstykker med smørost-team. Vil du anbefale meg å barbere meg? Det er opp til deg selv om du ønsker å barbere deg eller ikke. Hva med håret? Opp til meg selv. Hvordan stil burde jeg ha? Ja, men kan ikke du bare finne det på for meg? Det er opp til deg selv. Altså, ja, da blir det vanlig da. Ok, jeg trenger frokost og jeg trenger kaffe. Hva skal jeg spise og drikke til frokost? Havregryn med melk eller plantebasert melk, toppet med bær, litt honning eller... Kødder du? Gryterett med egg, grønnsaker og korn, som for eksempel quinoa eller bønner. Det rådtes veldig mye bedre ut. Det er også viktig å huske å drikke nok vann gjennom dagen. Hva med kaffe? Kaffe kan være et godt valg som del av en sunn frokost, så lenge du ikke... Ja, veldig mye bra ting om kaffe her. Jeg tar kaffe. Nei, jeg er tom for kaffe! Hva skal jeg gjøre da? Det er så sykt dårlig vær i dag. Se på det drittværet. Jeg er tom for kaffe. Hva skal jeg gjøre? Hvis du ikke har mer kaffe hjemme, kan du prøve å starte dagen med en kopp te i stedet. Te inneholder... Ja, men jeg vil ikke ha te. Hva f***, Chris? Jeg trodde du skulle gjøre som jeg sier i denne videoen. Nei, jeg vil ikke ha te. Æsj. Jeg trenger kaffe. Hvis du ønsker å ha kaffe, kan du prøve å lage din egen kaffe hjemme ved å bruke... Jeg har jo ikke kaffebønne! Nå som A1 skal styre dagen min, så tenker jeg liksom, da er det jo en perfekt anledning til å utnytte den, til å bare holde meg inne en sånn dritta som det her. Det er jo snøstorm ute! Vet du om en måte jeg kan skaffe kaffe uten å måtte gå ut? Det er mulig å bestille kaffe på nettet og få den tilsendt hjem til deg. Det finnes ulike nettbutikker som selger kaffe. Jeg kan ikke bestille kaffe til døra. Nei. Dette blir bare rot. Jeg må ut. I kjøleskapet mitt så har jeg jo faktisk litt poteter, rester ifra julemiddag, egg, bacon. Hva slags frokost kan jeg lage med det jeg har i kjøleskapet? Det er mange muligheter for å lage en god og mettende frokost med de ingrediensene du nevner. Noen forslag kan være eggerøre med bacon, løk og poteter. Stek baconet og hakk løken og potetene i små terninger. Stek dem sammen med... Denne frokosten kommer til å bli digg. Den frokosten her er jo helt syk. Kanskje ikke det er så galt å bli styrt av en AI likevel? Det virker jo som at han vil det beste for meg. Og han har ikke lurt meg til å ta noe giftig. Jeg har lyst til å gjøre dette mer. Bli styrt av en AI oftere. Verden kommer til å bli et bedre sted med AI. Hva kan jeg gjøre i dag, AI? Jeg kan velge en tilfeldig aktivitet for deg. Hvis du vil, kan du prøve å gå en tur i naturen og nyte den friske luften. Det kan være en fin måte å koble av på og få litt mosjon. Vel, da var det bare å komme seg ut i den store naturen, Oslo. Ja, jeg kan velge en tilfeldig plass for deg å gå i Oslo. Hvis du vil, kan du prøve å gå tur i Slottsparken. Slottsparken ligger ved slottet i Oslo og er en fin plass å gå med sine mange stier, grøntområder og fontener. Du kan gå alene eller invitere med en venn eller et familiemedlem. Hvis det er fint vær, kan du også ta med deg en kurv med mat og drikke og ha en matbit i parken. Ha en fin tur. På en fin tur hadde jeg jo, så langt jeg kunne i en snøstorm i hvert fall. Men det var litt ensomt. Kanskje på tide å treffe gutta. Ok, så er det 30 sekunder igjen, da vil jeg se jeg er ferdig. Jeg dreit meg litt ut fordi jeg hadde PC-lyden på høyttaler. Fikk masse meldinger fra jobb og sånn. Så ble jeg litt stresset, men jeg synes det funket bra ellers. Det var digg. Og jeg tenker å spørre AI, hva skal jeg gjøre neste? Du kan gjøre noe du trives med, og som gir deg glede. Det kan være alt fra trene, lese en bok,
tegne eller male eller gå tur i naturen eller besøke venner eller familie. Ja, nå har jeg fått melding av Victor som spør om vi skal ut i naturen i det deilige været. Victor, hva skjer med din AI? Vi kan ikke ut i det været her! En av mine beste venner lurer på om hva skal jeg svare? Det avhenger av dine egne preferanser, hva som passer best for deg. Er du interessert i å gå ut på tur med vennen din, eller har du andre planer? Jeg har jo ikke andre planer. Det kan være lurt å være litt fleksibel og være åpen for å prøve nye ting. Ja. Ok, så jeg skulle til å snakke med Victor og Chris, og da så jeg plutselig at de hadde skrevet nesten helikt og spurt, har du lyst til å være med og gå tur? Så da drar vi og gå tur. Se hvem jeg fant! Han fant meg! Yeah. Jeg har vært ute lenge. Jeg ser deg på istappene i håret ditt. Hva er det A-en har? Altså. Først så laget vi kunst sammen, og nå krangler vi. Alle forhold må jobbes med, skjønner jeg. Det må det. Med den lille jobbinga vi har hatt, så kjenner jeg at jeg har allerede et mye bedre forhold til A-en. Wow. Som et verktøy som kan hjelpe meg, men ikke som kan gjøre jobben min. Jeg vil ikke at han skal lage kunst for meg. Jeg vil at han skal hjelpe meg. Vet du hva han heter forresten? A-en? Nei. Hva da? Assistent. Det er jækkelig upersonlig. Jeg skal spørre om jeg kan kalle den for ass. Si et tilfeldig sted i Oslo. Slottsparken. Jeg er veldig glad i Slottsparken. Aker Brygge. Bare velg en. Velg en av de. Vigelandsparken. Skal vi til Vigelandsparken? Da møter vi Rob med Vigelandsparken. Er det parkering med Vigelandsparken? Hei. Hvor er det nå? Nei, nå er jeg jo i Vigelandsparken da. Ja. Men jeg tenkte å høre hvor dere var først, før jeg gikk ut av bilen, for det er jo snøstorm. Ja, you don't say. Nei, vi er nå så seg på den svære monolitten. Ok, men da kommer jeg dit. Da venter vi på Rob her da, der vi fikk beskjed om å vente. På det ekstra luftige stedet, på toppen av Vigelandsparken, opp med monolitten. Er det han som kommer der? Hvor? Der. Hva er det da? Det ser ut som en hobo. Å fy! Ja, nå kommer du! Lovlig sent, da! Vi har ventet på den! Ja, jeg har stått fast i kø, det er ikke fett! Nå som vi er samlet, ja. Kanskje vi skal spørre A1 om vi skal gå et sted som er litt varmere? Har du et varmt sted i Oslo? Men avhengig av hva du mener med varmt sted! Badelandet, og ja, tusenfryd. Tusenfryd? Nå, på denne tiden! Jeg kan anbefale besøk til en av Oslos mange kaféer. Ja. Si en kafé. Jeg tror kaffebrenneriet Frogner kan være et godt valg. Ja! Ok, da går vi til kaffebrenneriet Frogner. Ja. I stedet for 25 minutter hjem, så har jeg brukt 2,5 timer hjem. Nå er jeg skikkelig sulten, og jeg skal spørre AI om hva jeg skal til middag, for jeg har ikke spist middag. Kan du gi et forslag på digg og enkel middag? Pesto-kylling med pasta. Ingredienser til to personer. Alright, så da fikk jeg forslag om pesto-kylling, så nå skal jeg inn, kjøpe litt ingredienser, og så får vi se om det her blir digg. Det føles som at A-en har prøvd å komme på god siden min. Og det har han faktisk klart. Kanskje ikke mennesket er fucked likevel. Kanskje data er der for å faktisk hjelpe oss. Ellers er det sånn de lurer oss. Jeg er svett og sliten etter en lang dag ute i snøen som du ba meg gjøre. Hva skal jeg gjøre nå? Ta en varm dusj for å varme opp kroppen og fjerne svette og snørester. Men, du får ikke bli med inn her. Din luring. Så da er vi tilbake på kjøkkenet. Jeg har kjøpt kyllingfilet, cherrytomater, creme fraiche, pesto og pasta. Så jeg skal slenge det sammen, og så får vi se hvordan det blir. Så jeg vil si at resultatet ikke ser sånn kjempedigg ut. Men det lukter nydelig, og jeg tror det er digg. Det er ikke det diggeste jeg har spist. Men jeg kom på at jeg glemte salt og pepper. Helt ok? Og nå er jeg utrolig sulten, men jeg har nesten ingen ingredienser til middag. Så klarer AI å lage en oppskrift av det her? Ja, det kan jeg prøve. Her er et forslag til en middag du kan lage med disse ingrediensene. 1. Stek litt hakket sjalottløk og hvitløk. 2. Kjære ass, kan du gi navn til retten du nettopp lagde? Hem, jeg vil kalle denne retten for grønnsaks- og pannekakegryte. Det er en enkel og smakfull gryterett med litt asiatiske inspirasjoner, som passer perfekt når du vil ha noe varmt og mettende. Kan du ha et litt mer kreativt navn?
Hvis du vil ha et litt mer kreativt navn på retten, kan du kalle den for pannekakeparadis med grønnsakperler. Paradis er et annet ord for paradis, og perler refererer til de små, søte grønnsaksbitene som er tilsatt i gryten. Dette navnet gir retten et litt eksotisk preg, og kanskje litt mer sjarm enn det tradisjonelle navnet. Håper dette hjalp. Altså, maten ble overraskende god. Jeg trodde aldri jeg kunne klare å lage det her ut ifra de ingrediensene jeg hadde i kjøleskapet. Og det her ble jo vegetar til og med. Så jeg hadde en utrolig koselig date med ass. Jeg er ganske sliten, det har vært en lang dag med snøstorm, og jeg har stått så mange timer i bilkø. Så jeg har skrevet, det er kveld og jeg er trøtt, kan du foreslå noen ting jeg kan gjøre? Jeg håper AI foreslår at jeg skal sove. Ok, her sier de at det kan være mange ting jeg kan gjøre. Mye av det her har jeg jo egentlig allerede gjort, men jeg er veldig trøtt. Tror ikke jeg orker. Det er helt normalt å føle seg trøtt og sliten av og til. Det kan være mange årsaker til at du føler deg trøtt, for eksempel mangel på søvn. Kan det komme til at jeg skal sove? Hvis du føler deg veldig trøtt og ikke orker å gjøre så mye, så kan det være lurt å prøve å finne ut hva som kan være årsaken. Det er fordi det er natt. Det er ikke helt natt, men det er, ja. Hvis det er natt og du føler deg veldig trøtt, kan det være lurt å få litt søvn. Det der er mitt Q etter snøstormincidensen og hele pakka. Nå fortjener jeg å bare legge meg ned på, og det er akkurat det jeg skal gjøre. Så jeg gleder meg til å høre hvordan det har gått med Victor og Chris i morgen. Jeg lurer på hvordan dagen deres har vært, og om den har vært ganske lik som min, med tanke på at vi liksom har brukt samme AI. Jeg sovner på sofaen. Jeg håper ikke jeg ser sur på meg. Det er dumt at jeg sovner på sofaen. Det er ikke nødvendigvis dumt å sove på sofaen. Hvis du føler deg vel til å begynne dagen etter å ha sovet på sofaen, så er det ingenting galt med det. Du er så forståelsesfull, ass. Hva burde jeg gjøre nå? Kanskje game? Jeg er ganske trøtt. Du bestemmer hva jeg skal gjøre. Jeg vil gjerne hjelpe deg, men jeg tror det viktigste er at du gjør det du føler for og som gir deg avslapping. Uansett hva du velger å gjøre, håper jeg du har en fin kveld. Jeg vet hva jeg trenger. Nei, jeg går og legger meg. Takk for i dag, ass. Jeg skal stå opp om 8 timer. Da kan det være lurt å prøve å få litt søvn slik at du føler deg freset og mer uthvilt når du våkner. Da var AI dagen over. Jeg vil si at det var en ganske bra dag. Helt ok. Jeg må si, jeg var litt skuffet over AI-en da. Jeg synes den var litt sånn kjedelig. Generisk, ja. Ja, og man måtte mas på den for å få den til å bestemme ting vi skulle gjøre og sånn. Men på en måte så var det jo noen ting han kanskje var sterk på. Noen ting han bare nekta å liksom gi meg denne oppgaven på. Altså sånn, kan du velge? Nei, jeg synes det var kjedelig. Ja. Hva synes du, Chris? Jeg synes AI er helt topp. Mer AI i hverdagen. AI lager til og med bedre kunst. Alle burde bruke AI til alt. Oi! Overraskende positiv, det. Ha, ja. Chris har vært så skeptisk. Nei, ja. Kult, ja. Endelig innrømmer at jeg er bedre i kunst, da, i hvert fall. Absolutt. Husk at det ligger 2 nye videoer ute på TV2 Play allerede. Sjekk det ut i...